Vi tar dette som en start på vår første halvpart, vi, og det dere kanskje har savnet hittil er litt julesang. Og der har vi en god hjelp i dag. Nå har vi gått fra det ene ytterpunktet til det andre. Vi snakket lystig om ting, og så går vi ned på den nære tragedien som alltid har skjedd. Men det finnes kor her i landet, heldigvis. Og nå skal vi ha publikum til å hjelpe oss. Noen gospeltoner får vi nå. Litt vellyd må vi ha. Fra folk som kan så mye mer enn å synge tralala. De synger som noen, og hver blir perpleks. Og koret har døpt seg selv for REFLEX! Ja, det var et kor som ikke kunne bare synge tralala, nei.